Hei! Jeg heter Trine, og jeg er 22 år gammel. Og jeg er Bettina, og jeg er 20 år gammel. Og vi er koledere her på Klyve Salt Children. Vi har kor hver torsdag fra 6 til 8. Det er veldig verdt å komme, fordi her får du frukt, her får du saft. Vi synger veldig mye, og vi har det egentlig bare gøy. Her er det ungdommer og barn fra 5. klasse, og så opp ut videregående. Og her treffes de liksom på tvers aldre mellom der, og bare har det gøy sammen. Vi leger litt, og synger litt, og danser litt. Og jeg føler liksom at vi har blitt en god gjeng. Det er det som er liksom, det er det jeg elsker med å være her, er at det er så lett å snakke ut om alt, og det er ingen som dømmer noen her. Nei, det er det ikke. Nei. Jeg begynte her fordi at jeg liker å synge. Jeg har sunget hele livet. Jeg har alltid drevet på med musikk. Og så har jeg lyst til å gi den gleden videre til andre, da. Det er et kristelig kor, men man trenger liksom ikke å være så kristen for å være med her, være en del av det her. Det er sånn, vi vil liksom at det skal være åpent for alle. Vi skal på Soul Children Festival, som er i Oslo. Vi skal til Harstad og synge og sånn, og så skal vi til Dalen. Så skal vi sette opp en egen konsert her, som skal være liksom Disney, medley-aktig, og så skal vi ha masse forskjellig musikk inn der, som vi skal ha mot sommeren en gang. I Klyve Soul Children så har vi plass til mange flere, og vi har veldig lyst til at folk skal komme inn her. Vi har øvelse, som sagt, hver torsdag fra 6 til 8. Og vi har bare lyst til at alle ungdommer skal komme her og være med på det gøye som vi gjør her.